Kolla vad turen. Vi ska med, kolla före den då. Jag är sliten. Men väldigt du är sliten. Glad för att jag är framme. Och så ska vi göra det sista nu för att komma oss ut av flygplats och hämta bagage och sånt. Då blir jag glad. Vad gläder du dig till först när du kommer till hotellet? Dusche. Ska du dusche med en gång? Ja. Hyggeligt. Detta är bindestrek. Vad vi gör nu? Ska nu hämta bagage. Är det där din bagage? Nej. Nej. Men kanske det där är det. Nej, där kommer din. Ja, det är min. Du borde kanske ta. Ska jag hjälpa dig? Jag ska bara zoom in på den. Ska jag hålla awkward kamera? Zoom på kofferten men som bara kör förbi. Ah, där. Där var det en random person som bara tog den och sa den. Där försvann den. Ja, där kommer den. Ska vi ta lite på den kofferten där? Den är inte min. Är den inte din? Nej. Men kan om du vill ha den? Är den din då? Jag tror det där är min. Hva vi gjør nå? Nå sitter vi og venter litt i kø. Hvorfor gjør jeg det? Fordi det er mange som vil kjøre bil i dag. Hva skal vi nå? Nå? Akvering. Vi skal et sted. Mamma bare gjør det. Hva er et sted? Ja, men det er mamma. Hva skal du gjøre på sted her? Jeg tror det var noe foredrag igjen. Hva spiste du for området? Middag. I dag skal vi være her en del. Vi skal være her to ganger. Og første mann ute her er en som heter Katie Hepland. Hun kommer klokka 9:30, så jeg skal bare orientere litt i gang. Så må vi ut så hun kan komme inn etter hvert og rigge seg til. Dårlig pizza. Minnesrekk, si oss hvorfor det er synd da. Hæ? Si oss hvorfor det er synd da. Hvorfor jeg er synd da? Synd da. Jeg synder ikke, jeg skjønner ikke hva du snakker om. Si oss hva du skulle gjøre med hatten. Skal du ha en minne for hver dag? Jeg skal ha en souvenir hver dag. Ja. Mens vi er her. Ja. Og hvordan gikk det? Det går bra. Her er den første fra i går. Det er fra Pizza Hut. Kriteringen er ikke lov. Det beregnes ikke. Jo, det er godt. Hyppo, øve her. Dette er også en time med skrivning, bare så dere... Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg and my arm. Nå er vi ferdig med første foredraget. Hva synes du? Det var jo litt av en historie. Det høres veldig vanskelig ut å leve her. Ikke så veldig gøy, egentlig. Ta gjenta hele historien på huset. Nei. Jo. Nei. Den er ekte. Nothing between my soul and my savior. Not of this world's delusive dream. I have renounced all sinful pleasure. Jesus is mine, there's nothing between, nothing between, like worldly pleasures, habits of life, though harmless they seem, must not my heart from him ever sever, he is my all. Nothing between, nothing between my soul and my soul. Se, det er grunnkastet. Hva? Kabel, liksom. Stakkars tre. Jeg synes synd på tre. Det var masse metal, liksom. Metal-bruk, liksom. Jeg er trist at det blir en hand, så kan jeg ikke zoom. Skal jeg holde den? Hva er det her for noe? Det er vann. Hva er det? Med limesmak. Wow. Og klo. Wow.
Så nå skal vi på butikk. Ja, hva skal du gjøre egentlig? Kjøpe billige ting. Er det vanlige dager bare? Ja, man. Ikke vær så uprofessionell, du må ikke se kamera. Nei. Hva går det, nei? Nei. Jeg vet ikke hvordan jeg filmer. Jeg vet ikke om jeg holder riktig. Ja, sikkert. Ja. Testing, testing, 1, 2, 3. Se oss hva vi har gjort nå. Har du mer lyst til å bli svart nå? Ja. Ja, du har det. Eller nei, ikke egentlig. Men... Da mister jeg alle privilegiene mine. Ja. Men hadde du så mye privilegier for før, uansett? Nei. Si noe inspirerende. Jeg kan ikke høre det uansett, så det bra. Si noen ord for de unge folkene som ser på der hjemme. Bananer er sunt. Vi har bananer, ser du. Se, bananer. Jeg stokket opp før frokost. Se. Det der er en fin banan. Du må vise, da. All frukten vår. Sånn drukten i alt fantene for meg. Ja, fantene. Hva skal du gjøre, da? Nå skal vi til Hollywood-skiltet, og så skal vi til Griffith Park, og så Santa Monica. Når vi går på Santa Monica, skal jeg gå på arkade, hvis dere vil se med. Jeg kan bli med deg. Arcade. Det er bare en arkade her. Det lukter skikkelig weed her. Hele tiden. Hvor lang tid trenger vi for å bare se på det? Skal gå 11 ball med skadas? 10-50. 10-50. Hvordan går det? Det er jo halvtime til. Herre. Det er halvtime til, jo. Se. Nå ser vi ut av 100-15. Ja, da er det å få tempo. Herregud. One man, one mission. That's me. Det er endelig frem til Hollywood-skiltet. Hvordan føles det? Se utover. Hva står det? Se ut. Tenk over livet, liksom. Det er så gøy. Jeg kan filme meg selv i solbrillene dine. Wow. This is me. Yes. Hvorfor har jeg blitt sånn... ...sånn person? Du, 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 du. Ja. Du, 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 du. Så nå når du er her, hvordan føler du deg da? Sneaky bastard. Han tenker over livet sitt. Tar han seg på haka. Nå ser han meg. Nå kommer han og slår meg. Nei, nå døde jeg. Hvilken bil skal du ta og knuse gassen til og så stjerne? Nei, vi får nesten se. Vi får nesten se. Ja. Det blir en cliffhanger. Ja, så kommer det veldig bra. Jeg tror det er siden 10. Ja, hallo.
Hei. Kanskje skjer noe? Hei. Hallo. Hallo. Hei. Hvorfor det pynta? Fordi vi skal inn i en kjerke. Ser det her som en kjerke for deg? Nei. Er du nervøs? Ja. Veldig nervøs. Folk veldig hyggelige her, da. Ja, man får veldig lyst til å passe dem. Hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi på Laguna Beach. Beach? Nei. Laguna Beach? Helt unødvendig. Sorry. Kom på nå. Det en kristentur. Look at me. Jerking off in the shower. This will be the high point of my day. Har du det bra? Hallo? Går det bra? Hallo? Nei? Ok. Trever vi nå? Nå skal vi på noe Harry Potter-greier. Det blir interessant, tenker jeg. Tror du det blir magisk? Det blir veldig magisk. En magisk opplevelse. Hvordan føler du det nå? Nei, greit. Føler du det magisk? Ja, magisk. Det var veldig gøy. Var du redd? Ja. Jeg ble redd for edderkoppene. Det var ikke noe gøy. Mister du den, slipper den? Ja. Du har bare to igjen. Ja. Ja, så trist. Hvem du i The Simpsons? Jeg vet. Hvem din spirit animal? Hvem din spirit Simpson? Det er ikke det, altså. Min OG Simpson. Nice. Hva meningen med livet? Hva er det? Tror du du skulle dø på turen i sted? Ja. Var du redd da? Hva føler du når du ser han der nå? Føler du at du kommer til å dø? Ja. Nå skal vi på turen her etterpå. Hva tror du det er nå? En studiotur. Det ble bra. We call this area London Square because the building can easily be a parliamentary structure. And in the movie that we just saw, King Kong 360 3D.
good party. Right. This is what we're doing. This is the race day after party. And the, what else? Roman Pierce. Roman Pierce. FBI. Don't move. Neil? That's right. Party's over. You know how long that took to iron this shirt, man? I'm not. You're under arrest right now. Ladies, just back up a little bit. Got it. It's lightweight. First of all, I don't work for you. Oh, really? Well, tell me, Roman, who do you work for? We don't work for nobody. Jeg vil redde deg, Zack. Skal vi dra til butikken? Hvilken butikk? Hæ? Hvilken butikk? Hvilken butikk? Ja. Vi skal først til The Record Parlor, og så skal vi til Hot Topic. Kanskje noe mer. Er du riktig hos noen fyren der? Tror ikke det, altså. Psychiatry has nothing to do with you? Think again. The whole field of psychiatry has gotten into every facet of your life. They basically believe that everyone is mentally ill. Wiped out my life. My life has been ruined. My joy has been stolen. And the sad reality is that many of these so-called treatments were, in essence, torture. The near-drowning devices that were developed in this period, for example, must have been appallingly frightening. So, well, obviously, patients have swallowed bacteria in the saliva, so stomachs need to go as well. They will continue with the support and their personal freedom. Plutselig så ble bindestrek borte, så jeg hadde nødt til å prøve å kontakte mine næreste venner for å prøve å få hjelp med saken. De kunne dessverre ikke hjelpe, så da var jeg nødt til å ta ansvar for hele saken i mine egne hender. Wherever you dwell, give us a hint by ringing a bell.
needs your help. What? Wind brother? Wind brother? Did he do that? Oh, yeah. He would like to fly you to Fredonia to meet him. Your father... Hallo. Nå skal vi til Warner Brothers. Kulere på Universal. Du hører det? Apple Watch. I don't care what they're going to say. Let's go rage on. B-gjengen? B-gjengen bor her. Wow. Er du redd for B-gjengen? Det er litt skummelt, da. Nå er vi på den norske sjømannskirken. Det er gøy. Åh, vi er på den norske sjømannskirken. Ah. Det er derfor vi er norsk her. Sjømannskirken. Hva er det han da blir grann? Smaker godt. Approved by bindestrek. Hæ? Åh, oh, ok, vent det. I'm loving it. Onkel Hans og voldtok han. Så likte han å være på bad alene. Ikke si sånn, da. Det er ikke noe gøy. Jo. Nei. Kjempegøy. Ah, ah, ah. Nei. Gøy. Nei. Gøy. Oliva. Nå må du opp. Ah, toalettsekker. Nå skal vi dra hjem til Norge. Hallo. Hallo. Hallo, filmer du? Nei. Ok. Jeg filmer ikke noe. Ok, sånn da. Ok. Hæ? Hæ? Du filmer noe? Ja. Ok. Se nå. Iskrem. Og nå skal du spise opp alt sammen nå. På 5 minutter. Vanske. Issuffe. Hva faen er det? Det er ganske mye vi ikke fikk spist. Margaret Smith and
My mom always said, you got to put the past behind you before you can move on. And I think that's what my running was all about. I had run for 3 years, 2 months, 14 days, and 16 hours. Hallo. Hvordan var turen? Det var artig. Hvor mange barn kidnappa du? Fem. Fem? Hvilken aldersgruppe? 80. Det smakte bokstavlig talt faen. Hva er beste I turen? Hva faen? Hæ? Hva er beste I turen? Hålgående. Jeg hørte ikke hva sa han. Hålgående I Universal Studio. Så det sånn. Jeg ble litt svimmel nå. Er det noe du vil... Er det noe du vil si til barna der hjemme? Stay inside. Okay. And that, kids, is how I met... Bindestrek.